sammen der, det er Sev fra Fuflex. Hva skjer? Hva skjer? Jo, nok en gang har kommentarfeltet kommet meg til unnsetning, og i dag var det Emil som kom med dette spørsmålet. Det Emil lurer på i all sin ærlighet er hvordan kan man få bedre resultater. Og jo, dette er ganske enkelt, samtidig som det er ganske komplisert. Og la meg starte med å si, hvis du har lyst på bedre resultater, så er det viktig at du fokuserer på 3 ting. 1. At du spiser riktig i forhold til det du ønsker, at du trener riktig i forhold til det du ønsker, og at du er konsekvent over tid. Og la oss bryte det ned litt. La oss ta det med trening først. Veldig mange som trener den dag i dag på norske treningssentrene, og sikkert i treningssentrene rundt omkring i verden, mange av de trener uten en plan. De trener kanskje bryst en dag, og så trener de triceps en annen dag, og så kommer de til neste uke, og så trener de ikke det samme som det de gjorde på samme dag forrige uke, og så blir det hele bare rot. De kommer inn, har ingen plan, har ingen loggføring. Har du lyst til å optimalisere treningsregimet ditt, så er det viktig at du kanskje følger et treningsprogram, og at du loggfører. Det kan være et tips på veien. Ikke sant? Og hvis du ønsker å bygge muskler, så er det kanskje lurt å trene et bodybuilder-program med fokus på tunge baseløft. Og hvis du ønsker å bygge styrke, så er det kanskje viktig å fokusere mer på baseløftene, og kanskje ikke så mye på isolasjonsarbeid. Så det er litt sånne ting man kan se på. Og så er det til dette med maten. Spis riktig i forhold til det du ønsker. Hva mener jeg med det? Jo, det jeg mener er at hvis du ønsker å gå ned i vekt, så er det viktig at du spiser i forhold til det. Og da mener jeg at da må du ligge i et kalorisk underskudd. Ønsker du å gå fort ned, så må du ha et større underskudd. Ønsker du å gå litt tregere ned, må du ha et mindre underskudd, og så videre. Ønsker du å gå opp i vekt, forhåpentligvis da muskler, så er det viktig at du spiser et overskudd, og at du får deg nok protein, og at du ikke spiser så mye overskudd at du legger på deg masse fett. Ikke sant? Så er det siste tingen, det å være konsekvent over tid, og der er det veldig mange feiler. Veldig mange hopper på bølgen sånn rett etter nyttår, eller rett etter sommeren, eller rett før sommeren, og så håper de at de kommer til å få fantastiske resultater på en måned eller 2, og det skjer ikke i den virkelige verden, som dere sikkert forstår. Så det var 3 ting som jeg vil at dere skal ha fokus på, som kan gi dere bedre fremgang på treninga. Husk, dette var min mening. Trenger ikke være din. Gjør det du må for forbedring. Fuflex. Yes, alle sammen. Det er Pipper Jørns hjørne igjen. Ikke noe hjørne i dag, dessverre. Fant ikke noe hjørne. Men det funker allikevel med hvit vegg, gjør ikke det?